Alle har vi vel hatt en drøm om å være en stjerne på pophimmelen, men svært få av oss går hardt ut I jakten på denne drømmen. Hva det egentlig som skal til? Og det for sent å starte jakten når du har passert 30 og ikke sunget en strofe I hele ditt liv? Dette jakten på sommerhitten. Tidligere har vi sett at Lars gjør alt han kan for å forbedre sangstemmen sin. Han gikk I studio for aller første gang. Nå sangen helt ferdig, og Lars spent på resultatet. Nå låta klar, og jeg gleder meg mye mer enn det jeg klarer å vise akkurat nå, fordi at det her blir jo sjukt. Det blir så sjukt. Det her, gleder meg så mye at det her jeg har bare lyst til å høre. Ja, nei, men da kjører vi låta. In come real original thing one from the start. I want me tell you, come straight from me heart. Hey, nothing in the world could ever tear us apart. Boom bang, you light up the dark. There's no better dream than the dream you and I are living in. Miles away from what we were, what life has been. In an instant I see you and me, we're feeling free. Like silent voices in a crowded memory. When I close my eyes, you stand before me. You're like a firework the world has never seen. If you ever Vi har lagt inn noen takter, for nå kommer Yellowman da. Nei, jeg hadde ikke trodd at resultatet skulle bli så bra. Jeg håpet egentlig på at jeg nå kunne sagt det at jo da, jeg visste fra da og da at jeg hadde kontroll. Men jeg har ikke hatt det I det hele tatt. Det jo... Jeg har ikke kunnet se for meg at det skulle bli så bra. Til slutt så ble det veldig fint. Det var... Vi har jobbet med det en god stund da, så... Lars har gjort en fin jobb, og vi har jobbet hardt med det, og det har blitt bra. Then close your eyes and feel the dream we're living in. Det bra, da. Du fornøyd? Om jeg fornøyd, ja. Det her jo helt sykt. Det så bra, da. Nei, jeg tror ikke det Lars Hjalmarsson sin skyld at låta har blitt så bra. Det andre personer som har æren for det. Utrolig kult med Jabba-mann inne I der. Jeg synes det var kjempetøft. Og det var jo planen, at vi skulle ha med en rapper for å få det litt... Så fikk han sin plass inni der nå, så... Jeg synes også Jabba-mann gjør en... Unnskyld at jeg banner, men gjør en jævlig fin jobb med den rappen hans. Så jeg synes han tilfører låta masse. Så... Også Lars jo en viktig brikke han nå. Men ikke den viktigste. Og det den minst viktige. Det har vært... Utrolig moro for meg, da. Ja. Og det når jeg så opptaket fra første gangen med Halleluja og skalatrening, så var jeg vel litt nervøs for hvordan det her skulle gå. Det var vi også. Ja, det vil jeg tro, ass. Nå skal vi inn og få tak I noen klær I forhold til at vi skal lage musikkvideo. Det jo ikke det at jeg føler at jeg kler meg som en dust, men kanskje hvis jeg får litt tips, så kan jeg bli enda freshere. Du jo informert litt om prosjektet, så vi har jo et par forskjellige scener. Jeg trenger et par forskjellige antrekk. Jeg regner med at du har langt bedre kontroll på sånt enn det jeg har. Ja, jeg har jo tenkt litt på det. Og du skal foregå på en strand, har jeg forstått. Ja. Litt varme omgivelser, så kanskje shorts ville vært et naturlig sted å begynne. Det høres veldig lurt ut. Ja, kult. Da ser vi her. Her har vi en fin bunke du kan starte med, Lars. Her har du litt forskjellig. Ja. Så jeg tror vi bare tar med deg den hvite t-skjorta her. Så har vi et litt mer nøytralt utgangspunkt enn den du har på deg.
Den krasjer kanskje litt mer med ting enn kanskje det. Kanskje med noe her. Ja. Men da bare setter jeg I gang, jeg, og så ja, kleper meg. Topp. Dette her blir kult. Jeg gleder meg. Straight from inside. Så der Lars. Der har du I hvert fall shortsen for den litt mer intime scenen, kanskje, med frøkna di. Så det her shorts som drar damer? Ja, den gir deg litt oppmerksomhet. Ja. Og så tar du den her, som litt mer neutral og litt lettere å kombinere med andre ting. Kanskje til den andre scenen, ikke sant? Da har du to varianter. Eneste som kunne vært at vi finner en enda frekkere overdel til deg, da. Ja, for nå har vi jo kjørt litt sånn test-t-skjorta, for det. Ja, nå har vi på en måte bare fått et neutralt utgangspunkt og funnet shortsen vi skal ha. Så bygger vi oss videre derfra. Men da finner vi noen frekke t-skjorter også. Skal jeg love deg. Det blir sikkert litt bare overkropp I den videoen nå, men... Ja, det den frekkeste t-skjorta. Få starte I t-skjorta I hvert fall. Som gutt så har jo jeg tydeligvis ikke spesielt god kontroll på klesshopping, så det har tatt fryktelig mye lengre tid enn det jeg hadde planlagt. For vi skal jo til frisør nå, så jeg må nesten komme tilbake igjen til Tommy etterpå og så gjøre meg ferdig. Det tar så tid, vet du. Dette jo faktisk det diggeste med å gå til frisør. Det jo faktisk det. Det det alle mannfolk har gledet seg til. Man har alltid puttet masse greier I håret før man kommer. Hvor viktig håret på gutta? Det jo veldig viktig. Du ser jo gjerne på håret når du... Hvis jeg ser på en gutt, da, så ser jeg hvordan han ser ut på håret. Hvis han ser døll ut på håret, så tenker jeg sånn, ja. Du var ikke så kjekk allikevel. Det veldig mange gutter som har det sånn nå. Litt mildere versjon av party-svenske-sveisen. Men det en sveis som kan gjøre seg en musikkvideo. Ja, det det. Blir hot. Det blir hot, ja. Det det innenfor. Først buster deg skikkelig mye til. Ja, så jeg skal egentlig starte med å være så ureddig som overhovedet mulig. Og så begynner du å dandere etter det. Og så viktig at du får bort sånne hvite som kan bli av voksen, hvis ikke det syns. Viktig å få bort bakhuet, det også en del av huet. Veldig mange som glemmer det, bare stærlig luggen. Så låser jeg med en hårspray til slutt. Mm. Gidder du å ta et bilde også, sånn at jeg kan... klare å få til dette her selv igjen I morgen. Der har du hele, vet du. Da vet du akkurat hvordan det skal se ut. Ja! Finner du bra på håret? Takk for det. Ja, nystussa. Da jeg nystussa. Da blir vel klærne enda bedre også, regner jeg med. Ja, det tror jeg. Du, mens du har vært hos frisøren, så har jeg lagt frem noen t-skjorter og en single som du kunne hatt til shortsen din I videoen din. Ja. Veldig, veldig sansen for det statementet kunne, her, da. Ja, kunne passe litt bra I forhold til, til scenen din, ikke sant? Ja. Så litt mer casual med en singlet der borte. Og da det du som I fokus. Ja, det liker du. Det liker jeg jo. Ja, men man kan jo ikke stå I bakgrunnen på sin egen video. Nei, det kan man ikke. Det blir spennende. Ja. Jeg gleder meg til å se resultatet. Ja, det gjør jeg også. Så der. Takk for det. Lykke til. Takk for det også. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det. Synes du ikke jeg bare kan gå sånn her? Alle gode sommerhits har en musikkvideo. Det vil Lars selvfølgelig også ha. Og han har tatt kontakt med et byrå for å finne en modell til videoinnspillingen. Men før opptakene må hår og make-up være I orden. Altså, jeg fikk beskjed om det på mandag kveld, og det eneste jeg fikk var at okay, du skal være med I musikkvideo. Det I Tønsberg, og det inspirasjonen. You never felt this way. For a wicked... Så liksom, ta med klær da, som passer til deg, men hun har jo ikke på seg klær. Så jeg bare sa til henne at det viktig å ta deg med da, liksom. Hun har jo... Hun har ikke på seg klær, nei. Nei. Hun har på seg en sånn søt sånn truseting, da. Men... så jeg bare, ok, strandklær, sommerklær, ish. Ja. Ser greit ut, synes du? Absolutt. Ja. Smiler I hvert fall. Ja. Det ikke verst. Det var kjempebra. Jenten som skulle sminke meg var ikke en make-up-artist. Hun hadde null utdannelse, og det her var da første gangen hun gjorde det der.
Jeg merket veldig tidlig at hun var veldig utrygg, så jeg begynte å spørre litt sånn forsiktig spørsmål om hva slags utdannelse hun hadde, hvor lenge hun hadde holdt på med det her. Og det tok litt tid før vi faktisk kom frem til at dette hadde hun aldri gjort før. Hun var en helt vanlig jente som var glad i sminke og var sånn middels gjennomsnittlig flink til å legge makeup. Så ja, jeg ble litt sjokkert over det, fordi gutta har betalt jo en del for å få det gjort. Så, hva tenker du om det? Skal du ikke ha på maskara? Jo, men det kan du egentlig ta på selv. Er det greit? Hva sa du? Det kan du helst ta på selv. Går det fint? Ja, ja, ja. Mm. Bare her har vi en. Takk! Men ja, ja, vi gjorde det beste ut av det der. Også. Da var vi helt klare. Hva synes du selv? Kjempefint. Ja, da er vi klare på musikkvideoen. Malene er ferdig stylet, og det er klart for innspilling av musikkvideoen. Og dagens location er Ringsaustranda utenfor Tønsberg. Vi skal lage deler av musikkvideoen, hvor vi da har fått tak i Malene, som er en fantastisk nydelig jente som skal være drømmedama mi i videoen. Og vi skal jo være på stranda og kose oss i drømmeværet. Det kom ikke. Det er så for kaldt. Værmeldingen sa det at det skulle være sol i dag. I hvert fall delvis sol. Litte grann vind. Dette er jo faktisk helt dødelig. Det har vært så brutalt kaldt. Og i den scenen her skal jo hun rive av Lars Tørstad, så det her blir jo kjempebra. Lars liker jo det her, for han elsker jo å vise kroppen sin. Ok, vi tar den en gang til, hvor du bare palmer den bakover. Du driter i Tørstad, du skal bare ha av den, du. Ikke sant? Jeg synes det har gått kjempefint i dag. Topp innsats. Lars er jo veldig, veldig hyggelig fyr. Så ja, det er gått bra. Skuespillerne har vært kjempeflinke, og som Arnstein har sagt, det er jo at vi får håpe Lars tar igjen det han mangler på sangen i skuespillerprestasjoner, og det har han virkelig gjort. Og Malene har vært, det har vært en drømmesituasjon, fordi at de fikk så sinnssykt god connection fra første sekund. Så, og det trenger man jo for å gjøre de bildene vi holder på med nå, for at det er ikke bare å sitte på kafé og ha det trivelig, liksom. Her er det ordentlig, det er på kanten til klining, liksom. Og de har kjent hverandre bare noen få timer, altså. Så den er kjempetøff. Nå som jeg kan sette meg inn i varmen, så er jeg jo fornøyd med dagen. Det har vært en ny opplevelse. Kult å være med på. Samtidig så var det helt forferdelig å holde på å fryse ihjel, men sånn er det. Det er sånne ting man må deale med. Jeg tror man ikke, når vi først får videoen og får sluttresultatet, så tenker du ikke på at du frøs. Du tenker bare på hva slags innsats du ga. Så ja. Vi kan jo ikke vise alt til dere før neste program, hvor dere faktisk får se videoen ferdig. Gleder dere. Det blir bra. Det blir mye. Mye nakenhet. I neste episode av Sommerhitten. Lars får store problemer med nervene når han skal synge foran et ivrig publikum. Det blir også premiere på musikkvideoen. Følg med i neste episode av Sommerhitten.